Jeg tenkte bare som en åpning å lese fra Salme 131. En veldig liten salme som som jeg tror kan gi oss noe. Salme 131. En sang ved festreisende av David. Herre, mitt hjerte er ikke stolt. Mine øyne er ikke overmodige. Jeg gir meg ikke av med ting som er for store og for underlige for meg. Sannelig, jeg har fått min sjel til å være stille og tie, som et avvent barn hos sin mor. Som det avvente barnet er min sjel hos meg. Vent på Herren Israel, fra nå av og til evig tid. Så i begynnelsen av salmen her, så leser vi altså om at salmisten han har ikke gitt seg av med ting som er for store, for underlige for seg. Virker som han ser på en måte sine gudgitte begrensninger også, som er gitt han, og så dermed så har han også fått sin sjel til å være stille, til å være i ro, når han mer kan se sine begrensninger ut fra hva som er gitt han. Det er en russisk forfatter som heter Leo Tolstoy, som forteller om en mann i Russland som elsker land, altså landområdet, og så var det et folk som bodde der, da, som var ganske enkelt, som eide veldig mye land, og så inngikk han en avtale med deg at hvis han, eller han skulle på en måte få for en ganske liten sum, så skulle han få altså så mye land som han selv klarte å merke opp i løpet av en dag, og så måtte han komme tilbake til utgangspunktet, så han merkte opp med en spade eller noe sånt, og så måtte han komme tilbake til utgangspunktet før solnedgang. Og hvis han ikke klarte det, så mistet han alt og måtte betale penger det. Så han satt i gang, veldig ivrig, fordi her kunne han få kjempe mye land for en liten penge, han elsker land. Satt han i gang, og så gikk tida, og så tenkte han, nå må jeg snart hjemme, men så han mer fristende land, og så fortsatte han, og så han enda litt mer fristende land, og så fortsatte han. Og så etter hvert så ser han at solen begynner å nærme seg nedgang nå, at han går ned under bak fjellene. Så da fikk han jo skikkelig panikk, og så sette han igjen voldsomt spurt for å rekke det der, for ellers så mistet han jo alt landet sitt. Og så spurte han alt han kan, og så klarer han akkurat før de siste solstrålene går ned, så rekker han frem til utgangspunktet. Men i den historien som Tolstoy forteller da, så hjelper han ingenting. Han hadde spurtet for livet for det landet, det store landområdene, og så svikte hjertet hans akkurat når han når frem til utgangspunktet. Så han ga seg av med svære ting, med store ting, store landområder som han var ute etter å få, og så hjelpte han ingenting. Han ga på en måte livet sitt for det. Og jeg tror at vi kan på en måte ha ting i vår liv som vi kan gi oss av med, og så av og til kan det være for store for oss, uten at vi ser det selv, kanskje, og vi trenger å se våre begrensninger. Salmisten, han hadde fått sin sjel til å være stille og til å tie. Det er noe som vi må få, altså sjelen sin, til å gjøre. I møte med livet, når man ser ulike omstendigheter, når man har ulike muligheter som liten nok, så må han også få sin sjel til å være stille til tida som et avvent barn hos sin mor. At han er tilfreds, at han er fornøyd også. At sjelen kan holdes i ro, uavhengig av omstendigheter og muligheter som byr seg også.